Hei, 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 og velkommen til en episode av jeg som spiller med Eivind. Og nå er jeg hjemme fra Spania, så, men se ut i Spania. Videoen er laget i Spania, så skal vi starte da? Ja, jeg har startet det. Jeg prøver å komme opp her. Har du... Jeg prøver kanskje å lage ut kraften. Ha... Jeg har jo den jeg har nå. Ja, lag den. Så kan jeg. Jeg kan hogge litt tre. Tre. Hvor skal vi bygge? Skal vi... Vi kan bygge opp på fjellet, da. Ja, men jeg tenkte opp på det fjellet jeg er på vei opp sånn, da. Ja. Da skal jeg bare hakke masse tre. Skal bare ta koden på det. Hva i helvete som skjer? Sånn. Nå er jeg tilbake. Tenker du å få en del tre, Eivind? Hva er det? Er det på toppen? Er det fint? Det er fint. Ja, det er fint å bo. Vet du hva, vi kan prøve å... Vi, i den verdenen her, så kan vi lage... så kan vi lage... Vi kan, etter hvert kan vi begynne å lage en by. Ja, jeg tykker det. Men vi tar alt fire til maten. Ja, vi gidder ikke å gå. Å, et eple! Jeg har fått eple! Etter hvert kommer jeg opp med tre. Jeg kan, etter hvert kan jeg hente noen sånne leads, så vi kan få litt. Hvorfor det? Sånn at vi bruker ikke noe som kan bruke det. Nei, men det trenger jeg ikke. Du kan bruke den veien som bor bort da. Ja, men jeg biler den veien. Først må jeg bare korrigere litt hvordan jeg skal gå. Så etter hvert må vi lage en sånn vei opp, sånn at alle som skal... Den feller jeg. Veldig lite. Men vi må, vi blir de eneste som bor her, men vi later som at det er mange som bor her da, eller? Er det trygt oppå fjellet da? Ja, ja. Det er spån. Tror du at der man ser, så spåner det alt. Du spåner aldri i solbjør der man ser. Ja, det er ikke fint, men jeg lager seg. Ok. Hvis jeg går opp i... Kan du sette meg opp fra trekk? Ja, det kan jeg jo gjøre. Ja, kan du sette set spånpoint oppå dette? Ok. Så kan du gjøre. Hæ? Da kan du dø. Lol satte startpunktet i verden. Nei, jeg setter ikke inn i døden. Vi bor sammen. Ja, men det her skulle vel... Det her liksom... Det er sånn... Det der hadde jeg ikke litt. Bare død. Og på stein da tar du mest på kors. Og gjør det fort for at hvis ikke så hiler du. Ja, jeg fant en zombie. Yes, da kan jeg døve. Drep meg, zombie. Drep meg. Jeg fikk ikke det. Jeg fikk ikke det. Jeg fikk ikke det.
drep meg! Drep meg! Drep meg! Da spawner jeg på... Oi, der er det en fin fjell! Og for en utsikt! Ok, du, da... Kan du seriøst ta og sette noen øyne? Nei! Det her er mitt skin! Det er mitt skin! Jeg skal slutte å hete Steve, jeg skal snart bytte til kroken i posten. Det skal jeg. Men skal vi lage trehus? Vi kan lage litt blanding av trehus og... Skal jeg starte med huset vårt? Ja. Det blir trehus da. Jeg vet vi kan ha litt. Trehus? Da må vi bygge litt kroken. Det her kan være fjellet der vi har en... Nei, vi bor her. Ok. Du skal være her oppe. Vi lager litt flater her, ja. Vi får begynne å lage oss. Jeg lager inni der, så blir det crafting table. Det tenkte jeg det kan bli. Her skal det bli... Du, kan du kaste noen tre ned til meg når jeg er ferdig? Nei, ikke tre. Hva er det jeg driver med nå, da? Det her... Det er så mye feil. Nå har jeg laget eiketre. Vi får eiketre. Det var flaks. Kan du kaste ned med plekken og plante til meg? Ja, jeg skal bare lage litt. Så du kan få litt støtte. Vi lager en skattkammer her, liksom. Sånn at jeg kan lage kister og fette under seg. Så trenger jeg å skrive for å komme opp. Og det er nettopp det vi skal bruke for å komme opp ned opp. Ja. Skaffe en stor skatte, men sånn at zombie ikke kommer. Crafting table. Det setter jeg ut. Kaster du ned? Ja, setter jeg. Trenger du crafting table? Ok, jeg skal... bare lage ut. Da har jeg laget to steiner, og to steiner, og en steiner. Her kommer jeg. Så mye pinner. Du, jeg fikk et crafting table. Ja. Hva var det du trengte? Jeg trengte planker. Planker? Det skal du få. Det tror jeg ikke du trenger. Ja, men jeg trenger en god del. Du skal lage mer enn 6. Nå var det masse! It's raining money! Sånn. Det skal holde. Nei, nå falt jeg også nå. Ok, da skal jeg lage masse spinner. Jeg kan bare lage 5 spinner, da. Ja, men det går bra. Men jeg trenger 6 spinner. Ja, du skal få litt... Sånn, det er en stack sånn. Nei! Jeg vet ikke å se på deg igjen. Få se. Sånn, det tror jeg skal opp. Oi, det var feil. Og det var ikke feil. Sånn, og der. Au! Men hva? Hva skjedde den? Jeg hadde bare 5. Ja, jeg hadde 5. Men hvordan... Jeg trenger to til. To kister til. Sånn, nå fikk du alt tre mitt. Ja, det burde være nok det. Ja, det var 27 stiger. Det skal vi holde. Ja, det burde. Nå går ikke an å lage på tre, så klart. Å nei, vi trenger tre! Det burde an å gjøre på tre. Ja, men hvordan skal vi... Har du noen stein som vi kan bytte? Da må du sette ut... Stein... Nei, du, går du ned? Så skal jeg... Fikse... Sånn! Ok, da kommer jeg opp. Men da er vi ferdig her. Da må vi bare teste opp noen stein som kan beskytte rundt litt.
Bare fjern den crashing table jeg har nede. Ja, har du noe kommet inn? Au! Har du ikke slått av at du kan drepe meg aldri? Nei. Nå får du fly nå. Bra at du ikke kommer etter meg og tar opp oss der. Så det her blir vårt lite status? Nei, det her er bare status. Det her kan vi etter hvert beskytte litt mer med litt mer stein, ikke sant? Ja, det gjør vi. Au! Rett opp i vannet. Nei, det er Oi, de slår faktisk hverandre, du. Han drepte den andre. Nei! Shit, han måtte jeg! Shit, han måtte jeg! Nei, det er ikke det. Ja, jeg overlevde med et halvt liv. Jeg hoppet helt på toppen! Det var det her lille vannet, Elfer! Eller det dette lille vannet! Eller? Jeg skal vise deg hvor jeg landet han i jakt i. Her! Ja! Åja, oppe helt fra toppen! Oi, det var kult når du ser det som at jeg peker opp, da. Ja, du ser jo opp. Se nå. Still meg et spørsmål, sånn ja og nei. Se på meg. Det ser ut som at jeg peker opp da. Jeg skal sjekke hvordan var det jeg gjorde. Du har armene ned. Du peker opp. Hvordan er det man peker opp da? Det er bare sånn jeg er. Bare vi går bort til studiet. Ja. Ja. Ah, jeg fant det. Ja. Ja, du fant et fint tre. En ku. En ku. Skjønner jeg. Men jeg får begynne å finne litt ull. Ja. Mens jeg kan komme. Ser du treet? Nei, og nå, nei. Åh, jeg hater det. Flaks. Åh, men det finnes. Men, ok. Vi trenger mat etter hvert. Ja, jeg har den. Jeg feiter fra den når jeg kjøpte den. Åh, jeg har fått en sær! Jeg bare fucka masse sånn her, sånn at vi kan få... Ja, ok. Ja, jeg fikk ikke sikkert. Ja. Men, hvor ble det sær... Åh, det er flaks. Det er ikke pinget til deg. Hvor lar du ha det? Kan du ta tilbake? I can see you! Tenker du crafting table? Ja, det er ikke pinget til deg. Du dapper hvis du ser til siden. Du, jeg har hittet du til Clash Royale, ser du det? Ja! Fireball! Du, det treet her, det må vi spare på. Ja, apropos Clash Royale, vi kan lage en. Ja, vi kan lage en. Der er crafting table! Rett foran det som går. Ja. Opp hvor da? Åh, jeg har fått enda den! Se, flaks! Åh, nå har jeg funnet tre sauer! Har du tre ut? Snart, jeg har to, men jeg ser en sav rett foran trynten nedsommer, så den skal jeg ha! Da har vi nok igjen! Kom igjen! Ja, det setter jeg veldig stor pris på. Det er tre fra Askepott! Den kappen er steinert! Her får vi blitt. Vi kan starte å gå opp i treet her, da. Som et lite trehus. Ja, det er nesten det jeg tenkte. Pinner? Jeg kaster ned alt jeg har helt sikkert. Shit, tusen trær! Oi, shit, jeg er sulten, jeg trenger et eple. Ja, men det var godt. Den er ikke trær.
Shit, jeg må finne... Hva er det? Sånn, jeg må... Trenger du blokker? Nei, jeg må ha... Steinhakken min. Så jeg kan lage... Ned av deg. Ja. Åh, det var leire. Ta den sand der, ikke med hakkels da. Det får du leire av, og det er ganske bra. Det kan du bruke noe bursten. Ja, jeg kommer snart og skal bare se om jeg var ingen sauer her, heter jeg da. Ligger det ting oppå crafting-tøpet hos henne? Steik. Men det jeg egentlig var ute etter var jo stein. Hallo? Ligger det mer der? Sånn, og nå trenger jeg ting. Jeg tror det er sånn ting til. Sånn, og nå må jeg gå og finne stein. Enda mer! Ja, jeg har 22 stiger, så det tror jeg skal. Utvider du litt inn i huset? Jeg må ikke ødelegge den nederste blokken, eller noen av de tre blokkene der. Siden da kommer hele tre... Jeg har ikke ødelegg noen tre blokkene. Nei, siden da kommer... Ja, det er råttene, og så blir alt bukket, og det har skjedd før, og det gikk ikke bra. Og så etter hvert kan vi lage hus fra tre til tre og sånt. Det her holder vel til en liten ovn. Kom hjem. Vi kan være oppe i treet. Ja, der er det noe. Har du laget en luke? Men vi overlever natta. Ja, men jeg kan lage en luke. Eller har jeg tre? Jeg skal bare... Ja, jeg er her. Jeg skal bare ødelegge. Jeg har vært en liten luke her oppe. Du har matte. Kom opp. Det er en liten luke. Kan du komme? Er det her vi skal overnatte? Fire! Kan du bare komme? Oi! Fire! Kan du bare ta... Kan du bare... Ta fire og sette dem ut, sånn at vi kan komme oss opp. Stir! Hvor opp da? Hva er det? Det var veldig mye. Det er bare at jeg ville vært ute. Hvorfor skal du... Åh, her var det noe. Oi, her var det farlig. Så! Trevegger og sånt her, da. Hvor kan du mindvekk alle planene? Du, jeg kan stå på mindvekk planene, fordi jeg står der i husmann. Ja, så kan jeg lage tre. Eller jeg kan finne tre, så vi kan lage vegger og sånt i huset. Skal vi overleve her, eller tenker du etter hvert at vi lager oss et hus? Jeg tenker vi kan overleve her. Ja, det er tre hus. Trehus er faktisk det mest effektive greia. Det synes jeg gir stor pris på. Er det noen... Det tror jeg så litt. Pinner. Pinner. Har du nøks? Jeg har stiget. Å, nøks! Tusen takk! Tenk når vi begynner å få jern og sånt da. Visste man liv? Men jeg feilet litt. Så skal jeg vise deg? Jeg vet ikke hva jeg ødelegger det. Ditt jævla lille! Nei, du er ikke vann! Forsiktig med hva du sier, mann. Ja, jeg får spise litt rått på det. Hva? Det er nesten ingenting. For helgen. Det er nå. Skal vi se parkoren? Ja. Så god på parkoren. Pappa. Nei, nå er det. Åh, er det sånn da?
jag må bara få upp. Så man så hoppar sitt hoppris och så ska man gå här. Ja. Men då spåna på fjällen. Ja, vi måste spåna på en tur. Rätt. Jag bara går upp i hittan. Jump och jag jumpar med det jag hade. Det var dag. Vad har du? Ja, du så. Vi flyttar den ju. Nu kan vi flytta. Vi lägger ut det här. Nej, du, jag tränger nog att liksom bygga på. Jag tänker liksom. Tänkte lite som just like a... Jag tänkte att du ville ha lite tre. Oj oj oj. Oj oj. Det här tre här det håller på att rotna. Jag rotner alla träd. Det är den kulan. Ja, det er så. Men ok. Jeg tenker at du har blitt fru også. Ja, jeg kommer. Jeg tenker at du kan bygge trebåter der. Og så bygger du ut, og så bygger du litt opp på meg. Ja. Så planker. Du henter stasj, mens jeg bygger. Du vil ha en stasj. Bara håll in. Det var det. Ett steg och håll. Ja, det var akkurat det jag gav det. Yep. Okej, jag tänker jag må finna lite kul. Jag bara sätter ut en ovn. Så först ska jag bara sätta ett crafting table. Där kan jag sätta ett där. Det var en fin plats att crafta. Ja. Men det är så här Sånn, da var jeg tilbake på plass. Det er da, savnet deg, Julia. Har dere savnet meg, ser jeg? Nei, det har dere ikke. Skjønner. Sånn. Jeg lager to ovner, da. Jeg lager en hjerne og stasj. Og stasj også. Det er ikke kvartig, Julia. Er det veien? Ja. Der gulvet skal være. Åja, der gulvet skal være. Ja, ikke slå meg, da. Ja. Ah! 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 Oi, her var det masse. Men Eivind, du må lage litt gulv, siden tre begynner å råtne. Det ser ganske sånn ut. Det er bare sånn det alltid har vært. Ja. Det var fin plass. Det var bedre. Det här blir ett fint lite hus då. Ja, jag liker det. Ja, det är ganska fint. Ja, vi skulle ju ha tre ovner. Kan du sätta ut en block akkurat där jag står nu? Okej. Sånn, så kan jag sån. Sånn, då har vi två ovner faktiskt. Så om jag bara i 8 ovner. Jag har snart på det. Har du? Jeg må gå og finne... Ja, kul! Åh, jeg takker aldri nei til litt kul! Bra, da kan vi bruke ovnene til. Ja. Fint å bruke. Når man først har ovner, da er det lurt å bruke. Ja, da har jeg hatt litt blokker, da. Ja, gå og hakke litt mer blokker. Ha! Jeg bruker øksa di. Jeg lager en gruve. Ja, ok. Vi skal survive oppi det lille trehuset der, Evin. Det skal vi. Det skal vi klare. Hva med mat om hver dager?
den er grei. Da kan vi lage en ny video. Ja, og den videoen her, den begynner å bli drit lang. Ja, da må vi finne et navn på hva vi skal kalle den serien her. Ja, jo. Vi må kalle den. Ja, det kan jeg redigere. Vi finner på det. Ja, det kan jeg finne på. Oi, det var dobbelt, da. Det har jeg ikke sett før. Eller, men jeg har... Jeg har sett tre måneder. Oi, var det stort? Det var rimelig stort. Nå kommer jeg tilbake back to the future. Men hvor ble det huset? Det huset er så rart siden man ser det nesten ikke. Det er lett å gå seg vidt i denne skolen her, det er litt dumt. Ja. Jeg synes jeg skulle klare. Først skal jeg bare, eller jeg kommer til å bruke opp alt det her kun i smeltovnen, men... Ikke alt. Du må ha minst 4 til overs, for da får vi 16 pakker. 4 til overs? Ja, da får vi 16 pakker. Det skal... Du kan få 5 pakker. Da får vi 6 i ovnen. Så skulle jeg lage fakler, da må jeg opp igjen. Så... 20 fakler. Ja. Vil du ha det? Jeg er ikke med. Så går jeg ned opp igjen og begynner å fortsette litt på huset. Ja, det er ute om meg. Nede om meg. Jeg kunne komme og lage granser. Det var jo ikke greit, faktisk. Vi må jo bruke gjenbruk. Du mener at vi må bruke en smart. Sånn, da har vi i hvert fall fått lagt en rad. Er det en måte jeg vanner på smart? Mhm. Da kommer man til å gå litt ned, og man får lekser og... Oppe! Fikk lagt ganske mye mer, da. Ja, se da. Det er en ku nede der. Spånet en ku nede i grua. Jeg trenger litt tre, så jeg kan lage en luke. Jeg synes bjørketre er fint sånn. Hæ? Nei, men... Men altså, jeg hadde bare flyttet den kuenen, for de står ikke inn til veggen. Da er det ok. Skal jeg begynne å lage litt mat? Setter du de, begge to ut? Nei. Setter du inn kule? Da ligger du der. Den kan... Nei. Da tar vi det. Sånn. Og sånn. Nå blir det middag. Kan jeg bare få bruke det ferdig nå? Ja. Nei, jeg holder på i crafting table, da. Ja. Sånn, da fikk vi litt mer bjør. Nei, jeg lager luker. Ja, det skal jeg snart lage. Vi trenger jo bare... Altså, da må vi tjene den. Det blir fint hus, da. Ja, det blir også fint. Skal vi se, vi trenger kister. Jeg kan lage 2 kister. Sånn, her er 2 kister. Se,
har noe mer til deg? Jobbers? Nei. Vi, nå, akkurat nå hadde vi trengt, eller jeg må bare hakke litt av det her. Sånn jeg trenger, jeg må lage seng. Sånn, en hvit seng. Se her, så får vi en stille seng. Er det endomancer? Oi. Jeg spiser middag, ja. Nei, jeg sover, ja. Bare teleporter deg. Er det støkt? Sånn, da har jeg. Setter du spawn point her oppe? Jeg må spawn deg i samme. Ja, det har jeg hørt. Men hvordan skal vi overleve denne natta her? Skal vi bare gå litt på jakt, eller? Ja, jeg går på. Jeg hører den her oppe under fra. Å, jeg ser den! Ok. Se til høyre. Høyre. Han er der. Åh! Oh. Oh. Nei! I was so near! Men... Åh, han er meg. Åh, jeg er sånn. Ja? Vi følger først! Ja? Åh, bra! Vi må komme til nedre, da kan vi lage til nedre øye. Men hvordan er det vi lager... Man trenger litt... Plammekoder. Man får det fra... Man får det fra Blaze. Ja. Jeg bare går litt på jakt, ja. Det føler jeg at det er noe. Ikke råse. Det blir så godt, da. Så blir det sånn bra, så ser jeg. Åh, skikkelig, skikkelig. Der, her borte. Edda, nevnte mann. Har du det? Ja, borte. Shit! Det er kanskje den endermannen jeg så i sted. Shit, endermannen har jeg kjøpt. Feil. Der er han. Baby Sophie! Der er han. Wow! Det er mulig å treffe. Men fikk du et endefall? Du? Det vet jeg ikke. Nei? Nei, men... Fikk du noen? Nei. Men det kan kanskje bety at endeportalen er kanskje her i nærheten, da? Her borte. Siden det er så mange endeportaler. Nei, det betyr ikke. Men det er ganske mange endeportaler i nærheten. Men... Ser ikke om jeg finner enda en endeportal? Da må vi finne det. Ja. Det må vi. Men nå går jeg på litt grisjakt. Ja, jeg bare gjør det. Se om jeg finner noen fine griser. Men jeg finner... Ja. Det ligger tre... Det ligger en god del kjøtt i ovnen. Shit, du er nyløs. Å, du er nyløs. Pinner? Sånn. Hva er det steinene? Jeg har noen pinner, sånn. Jeg hadde en halv hjerte når du hadde gått meg. Oi. Hvor er det? Jeg tror jeg får... Oi, shit, hva var det jeg fikk? Hva var det jeg fikk av den solgangsbyen? Jeg fikk en potet. Det er nok ikke... Hvorfor lave shopping? Solgepinner? Det er villager. Det er villager. Den, ta den. Den der. Sånne villagers. You are dead. Eller kanskje jeg er dead. Hockeypeiling! Å nei, jeg blir ikke sverget mitt. Skjønner du?
Sånn. Lever. Jeg går om jeg ser om jeg finner noe. Og en sab. Når dere ser på det, det er jo ikke halv fire da, men nå er klokka halv fire. Ja. Så da fikk jeg litt mer ull. Ja. Ja, ute her da. Men... Kan jeg komme litt her nede? Her nede som jeg skal putte ting i? Jeg skal bare først og fremst se om jeg finner det stedet. Ja. Men altså, du har på ditt eventyr? Ja, jeg drar på eventyr. På... Vent, jeg må bare gå i trøy. Oi, her var... Vi har bare hentet et kompasset. Sånn at ja. Vi ser hvordan vi kommer til. Ja. Det er bare akkurat nå. Altså, ser ikke det. Ikke tro at vi jukser, vi bare henter et kompass. Ja, det er viktig for oss. Viktig. Viktig er det. Fyp, her nede har han. Åh, jeg fatt å spawn point! Følg spawn point. Ja! Jeg la spawn pointet. Her har du en musikkplate, en god del krutt, en bøtte, og litt bein. Og noen navnelapper. Og noen navnelapper? Ja. Snart. Men bøtter, det kan være fint. Jeg tok alt som er i kista. Ikke noe mer. I find... Ok. Jeg fant jern. Jeg får det. Ta til morgen. Det er fint, Tom. Men jeg har ikke plass til jern. Jo, jern. Se. Sånn. Kom hjem, pappi, sammen. Legg av alt annet. Alt som jeg ikke trenger. Ja, med noen blokker. Ja, tar du med noen blokker, så kan jeg ta med meg pickaxe og... Har du kompass? Ja, men jeg har hentet det. Det er ikke joks, for dere som ikke sa det, så at vi sa det. Jeg skal bare drepe, jeg må få lov til å drepe en sav. Ja. Jeg fant faktisk en bie! Det har aldri sett i overlevelse. Det er en jobb, altså. Ja. Å, her er det biebol! Ikke gjør det. Hva skjer da? Bare gjør det. Bare gjør det. Jeg vet det. Nei, stå stille. Det er ikke mye. Den begynner. Hvis den ser et lyd. Det skjer hvis det ikke. Nei, ikke slå den, ikke slå den. Den er viktig. Bare slå med en blokk. Hvorfor det? Bare gjør det. Slå. Åh, shit, den fikk røde øye. Det var å vise meg. Det helst ikke hva slags potion er det der. Ok, kommer du? Hvilken vei er du skal? Vi må først og fremst tjene alt vi ikke trenger. Ja. Hvor mange ull har du nå, egentlig? Nå har jeg... Ah, da har du ikke full. Nå har jeg... Da får du til en seng til! Har du? Og så trenger vi bare litt tre, og så... Nei, jeg har ikke nok. Nei, jeg har ikke mat. Jeg har ikke mat. Og jeg har tre kjøttklubber igjen. Jeg kan ikke løpe engang. Du har masse mat på meg. Ja. Sjekk all mat på meg. Som du sier. Nå, det har jeg gitt ikke. Hva da? Jeg gitt ikke vente på deg. Hei, jo, men jeg er jo helt... Åh, nå kan vi lage... Nå kan vi i hvert fall lage en seng, siden nå kan det enda en seng. Bare, kom igjen. Men hvor er du? Skal jeg dæve? Ja, takk.
Och så... Jag ska bara ta lite kött och så ska jag... Nej, jag steker ut fårkött. Så i den där, vad ska jag steka här då? Vad kan jag steka? Det var det fårkött. Nej, jag kan steka. Sån! Du lade lite mer fårkött. Ja. Då kan jag... Jag tar med... En. Oj, enda mer fårkött. Jag tar med... Oj, oj. Jag tar med massa... Massa gott. Ja, jag tar med alla gott. Jag får lägga fram en liten kista. Lejar du massa rottenkött? Jag väntar på dig nere. Oj, shit, jag skjuter. Men... Ja. Jag tar inte med enderpål. Kommer du? Ja, jag ska bara lägga fram. Jag tar med stiger för säkerhetens skull. Jag tar med stiger för säkerhetens skull. Men vi har massa plåster. Vilken musikplåter? Tre. Det kommer frö. Shit, det var en grusplopp. Men, ok. Ska vi starte? Jeg skal ikke, så jeg sitter fast i det. Etter det er litt fortsatt. Da kan jeg ta det også. Nå har jeg en god del mat, da. Ok, det kan gå den veien vi føler at det er rett. Jeg føler at vi kan gå bort her. Sånn, nå er jeg 8. Nå har jeg 6 fårkjøtt og en par steg. Sånn. Bort der? Ja, det var det jeg... Jeg skal bare ta de her. Jeg samler på sånne trær. Du må prøve å plante masse. Ja, men så kan vi lage sånne etter hvert. Så kan vi lage sånne et sted hvor vi bare planter. Lille gris! Skal du ha inn noen bøtter med vann? Ja, det kan du tenke da. Vann, vet du da. Men ta, da, vent. Ja. For at du kunne jo tatt igjen i stedet, så vi kunne fått lava. Ja, men da kan jeg bare... Ja, da kan vi lage oppsiktig. Jeg kan bare ha vann oppi her imens. Ja, greit. Men hvor er du? Kommer du? Jeg er rett bak deg. Men... Ja, du har lagd, altså. Fireball. Nei, what? Hva skjedde? Jeg tror vi ender videoen her, så, kan vi, så ja, kommer så det en senere. Så kommer det en senere. Så da fikk den videoen å bli så utrolig lang. Den varer... Ja. Subscribe og like, det setter jeg stor pris på. Det gjør du også, Eivind.